Kornlippe! Kom da, for faen! La meg se her, ja. Hæ? Fant du noe? Hva er det du fant? Oi! Vær snill, Lippe! Der, ja. Ser som det har vært en mahognihjort. En kvinne. En E9-modell. Du må være nær. Og der! Ned! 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 Dette er sjansen vår. Jeg skal drepe den jævelen. Jeg har en jævel. Fy faen! Så dere, Lippe? Lippe? Går det bra, eller?